We're in a frozen lake in Norway, ice fishing. It's Grutle from Slaved, Nocturno Culto from the Mighty Dark Throne, and Gunnar Sauermann from Metal Hammer Germany. This is the fish called whitefish or poem. I caught two, Grutle caught one. We're doing a TV show for Norwegian Broadcasting, and in the big hole Nocturno is looking into, we had an underwater camera and get like 2 hours of massive action with up to double figure fish in the hole at once and in the camera at once. What do you say, Grutle? Cool shit? Oh yeah, completely amazing, and as expected with the pre-baiting, efficient pre-baiting. What do you use for pre-bait? I have no idea what it's called, actually. Bloodworms. Bloodworms, it is. That's what it's called. Yeah. Usually takes about 30 minutes with efficient bloodworm pre-baiting before they arrive. It's a lot of wind, though. This is too much wind, really. Started out okay, but... It was okay until these buggers came along. Until the German arrived. Yeah, actually. Yeah. Pretty shallow here, it's like 1.5 meter, maybe. And the water is crystal clear, so we can see the fish against the quite light bottom. Bottom of silt, and you have some grass, and well, it's a lot of food for them down there, so we just provide them some more. It's very exciting because you can actually see for yourself what the fish is doing at every state of feeding habit. You never understand why. But you never understand why. And it's so you learn a lot. Here comes Grutle with a swim feeder. Okay, it's fish there. Nocturno can spot them. And then I guess also Gunnar can. I see a Nocturno got his first. Ooh. It's a member of the salmon family. Can spot it by this fin. It's a delicious food. Happy? I'm really happy. Kiss it. It's my nice fish. We have to wait. The first one? It's a pretty big one to be the first one, actually. Yep. I'm really satisfied with it. 850 grams. Right. 850 grams. The Norwegian record is actually taken here, it's 4,150 grams. Swimming in the snow. Thank you.
fikk ikke cymbal på 12-13 år. Godt opp. Sist. Mm.
Det min eneste lureplan. Skal du gå inn da? Skal du gå inn? Den var det vel 20. Hei. Der det sånn stor staffelige for disse bildene. Altså, katolikkene, det egentlig skuespill. Vi har jo skuespill hver søndag, vet du, ja. I alle teaterne Hele Norge. Ja. Sånn? Det skuespill det også. Ja, ja da. Ja, nå klokka snart halv. Ja, den kvart på tolv, ti på tolv. Ja, noe sånt da. Ja, på klokka da. Skal du gå inn da? Skal du gå inn? Gå inn I bilen. Gå inn! Gå inn, sa jeg! Her, inn med deg! Du må holde opp. Nå kommer vi til det. Også brukt siena på begge deler, både siena og umbra. Og der det både siena og umbra. Akkurat. Ja. Ellers de andre som mørkere, det umbra. Thank you.
8 der på overhånden. 9 nå. Du tror det. Der en. Nå skal vi prøve. Strategi på høyt plan. Ja, det Når jeg skal flytte, er det jo. Det er jeg ikke, da. Nå er det kalva. Det får du ikke. Får ikke hoppe og kose meg. Mm. Så nyttårsaften. Det er den 6. klokka 6 må hitte. Det er ikke sant. Heavy rain. Dude, first time I've seen him sitting down in a week. Thank you.
Just to dry off a bit? Yeah. なんでそれ使うよ。人間2人と写真と、あれを積んできた。いや、だから単純に人間だけ輸送用で俺の車で。いや、違う。あれ物販のパッキンが結構あるの。それ、まあどんぐらい残るかにもよるけど。 Det var aldri viktig for oss å gjøre noe som folk likte egentlig. Det har aldri gjort. Kamera, liksom.
Go. Okay, in the left. Vandreda skald. Du en vandreda skald, ja. Men du skal være min skald fra nå av. Det var om Halvfred dere her, og Halvfred han svarte. Hva gir du meg I navnefestet for konge, når jeg skal hete vandreda skald? Kongen ga ham et sverd, men det fulgte ingen skjede med. Kongen sa, «Nå kan du lage en strofe om sverdet, og la ordet sverd komme I hver linje.» Og Halvfred, han kvad. «Et sverdende sverd var det som sverdrik meg gjorde. For sverdsvinger blir det nå sverdet å leve. Sverdet ble ikke verre om ustyr.» Fulgte sverdet, en vakker farget skjede. Jeg verd tre ganger sverdet. Da gav kongen ham skjedet til og sa, ordet sverd står ikke I hver linje, Halvfred svarte. Det din lille, det to I. Slik det, sa kongen.
hate yourself. Be drunken without seas. Remember strips of the frozen wind. The slave of hunger. Now enjoy being free. Sony Grace. In a dark zone. Soil. Expanding void. Fierce flesh left to boil on the bones of my deliverance. Stench scrabbled, crawled through the flame, echoing through my mortal shame. All the pleasures I might have. Sealed sparks in a dark gem. Unleash this rage. Reborn in scorching flames. Eyes inflame the night. What's the case for our spell? Teknologien tar overhånd over deg. Altså, man må hele tiden ha kontroll. Jeg ligger da i en... Jeg ligger under for presset. Føler meg liten. Jeg tenker på hvordan det skal bli når ikke noe skal være på papir. På noe sånt. Snart så CD går ut av produksjon, for jeg har ikke hørt min egen skive engang. For jeg har ikke teknologien til det. Window taxes. Dung insurance. Ja. Var det straightening da? Straightening, det kanskje det var. Dire straightening? Så det noe med å pakke, man må ikke glemme GT-teksten. It's the old colors of the rainbow. Nei. Står hos Kenneth Sorknes. Jeg bruker han da. Nei. Ingen som bruker den. Bare så støver den. Åh. Oh.
Det var gåser. Jeg har spist som faen på, på bussen. Jeg spiste først en dobbelt sandwich, og så spiste jeg chips og eplekake, og så spiste jeg en sandwich til. Det var i gamle dager på trysebussen, så hadde de sånn der trysersnitt, og det var litt kaffe. Det helt gom, og når vi satt oss på bussen på ærlig min etter pausa, så stakk ikke bussjåføren inn og sjekket om det var noen nye reiser. Bare for alle gi faen. For et kaldt samfunn da. Yes! Problems. Jeg tok bilder her forrige gang også, så du blir så glad når du kommer hit. Bor du her? Ja. Kjenner du? Ja, jeg kjenner. Hva? That's how it goes. Men vi kan gjøre en kopi til deg som du kan henge opp på veggen din. Ja, det må du gjøre. Vil du høre du har spist kaffe? Ja, det dårlig pose. Skal alle pose? Alle må pose med... Ja, jeg tar meg jakka. Må alle huske hvordan det er. Tenk på en crazy look. Thank you.